prata brus, og denne har jeg hatt i hele dag. Det blir godt. Nå skal jeg endelig smake på denne her. Det var tross alt hun som skrev hei, babe. Så kjøpte jeg meg Fanta i Suti. Så kjøpte jeg meg treningsbrikke som smaker blåbær. Publikum. Jeg vil ha humo. Hva humo? Hun vil ha humo-hultra, men den er mye dyrere. Humo? Ja, den her. Humo. Hun vil ha din nå. Dette der er som potete. Fløte karakter potete. Ja, så du sitter og kaller oss i løpet av porsjonhemmer, da. Ja, for meg med det. Da kan du bare kalle det ut av kanalen, altså. Nå begynner jeg å bli veldig produsert, altså.